Hei, jeg heter Martine, og som sikkert veldig mange av dere vet, så hadde jeg en YouTube-kanal sammen med Tara. Ok, so this happened. Ja, Tara og Martine. Jeg ser hva du tenker. Slapp helt av. Jeg vet at dette er kode ord for sex. Jeg bor jo Tara i Oslo, og jeg bor i Bergen. Og vi kunne ikke jobbe sammen lenger, men vi er begge glad. Og hun har startet sin YouTube-kanal, jeg har startet min. Så dette blir veldig spennende. For de som ikke vet hvem jeg er, så jobber jeg som programleder i P5 Bergen. Sammen med Tony og Kjellemann. Da kommer Martina. 2, 1, go! Oi! Martina! Soleklavvinner! Soleklavvinner! Ja, jeg har en veldig spesiell jobb. Vi gjør veldig mye rart sammen. I tillegg så er jeg single. Og hvorfor velger jeg å erklære meg selv som single og si hei, jeg heter Martina og jeg er single? Så er det rett og slett fordi at jeg synes det er veldig spennende dette med kjærlighet. Og det har jeg alltid syntes, helt siden barneskole egentlig. Rett og slett. Det er fælt å innrømme det, men livet mitt har ikke forandret seg siden ungdomsskolen. I hvert fall ikke når det kommer til kjærlighet. Jeg er like håpløs som jeg var da. Jeg vet egentlig ikke hva forskjellen er. Kanskje jeg har blitt mer moden nå, sant? Mer skeptisk egentlig. Fornuftig. Men jeg er single, og jeg nyter det. Og nå har jeg ikke datet på 2 uker. I know. Ikke så veldig lenge. Møter mennesker. Jeg er ekstremt nysgjerrig på mennesker, og jeg håper for å møte nye mennesker. Og da ender det rett og slett opp med at vi dater. Men det betyr ikke nødvendigvis. Og det er liksom sånn, nå er det vinter, nå skal jeg stenge meg inne, og nå skal jeg fokusere på meg selv. Jeg er mann og vond, og jeg liker ikke å si at jeg er det, men det betyr rett og slett bare at jeg har dårlig erfaring med menn. Det er en grunn til at jeg var single i 3 år. Still going strong though. Jeg er rett og slett kattekvinnen uten katten. Yes. Men det er noe av det beste jeg vet, så du kommer hjem, slapper av, og vite at jeg har hele kvelden til å bare ligge i sofaen. Chille. Tenne stearinlys. Det gjør veldig mye. Tenne masse stearinlys. Vaskmaskin. Så er jeg med kompisar en bestvenn som heter Simmerit. Og jeg har en annen venn som heter Mikael. Man kan være venn med gutter uten at det blir sex. Jeg har vært litt uheldig i kjærligheten. Jeg datet en mann i fjor som jeg trodde faktisk var mann i mitt liv. En sånn pinlig innrømme med tanke på hvor vi endte opp. Endte opp med at han dumpet meg uten at jeg egentlig fikk en forklaring på hvorfor. Han sa at jeg burde vite hvorfor, men jeg vet ikke hvorfor. Så det har påvirket meg veldig i ettertid. Jeg gikk et halvt år uten å date. Det var veldig mange... Når vi hadde Tara og Martine, så var det veldig mange som lurte på hva skjedde med mannen i Australia. Jeg har skrevet veldig mye om dette, så jeg gleder meg til å dele det med dere, fordi at, ja, jeg holder meg på med et prosjekt, og kjærligheten er ikke enkel, men herlighet så mye du lærer av det. Og summare, så tenker jeg å ta dere med inn i mitt univers. Hvordan er det å være single og 26 år? For det er det jeg er, og jeg nyter det. Jeg lever livets glade dager, alene, men fy søren, jeg er ung, jeg er fri, og jeg er single. De 3 nøkkelordene for et lykkelig liv. Jeg er ikke bitter. Bare til å se. Ja, og det var det. Hvis det er noe dere har lyst til at jeg skal snakke om, comment down below. Love you guys!